Skjønner ikke helt hva du mente med det. Ikke heller. Ja, det er... Ja, den jo. Det den som lå øverst i skapet i dag, Norris. Så er det godt på rundgang, da. Ja. Dere skjønner Nei. Konseptet? Nei, vi skjønner konseptet. En skjønner. Ja, det er bare oss. Hvem er best til å lage mat? Ja. Ja. Så må vi snakke litt, sant? Ja. Ja. Ja, skal vi det? Skal vi sitte og prate litt? Ja. Det er jo klink, det. Vi pleier å dusje sammen, da. Ja. Vi står et lite kvart. Vi er dusje, brødre. Ja. Vi er sammen, ja. Det er veldig koselig. Den er klink, ass. Ja. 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 Ah! Jeg snitter på 50-100 hver dag, jeg, altså. Ja, det er fordi vi får et par luker i firkanten, da. Men jeg er over det på lista. Ja, jeg kom i sommer, ja. Det er for så vidt sant, da. Men jeg har fått flest. Så jeg pusher bra. Du tar meg igjen snart. Jeg gjør nok det. Ja. Takk. Dessverre målinga på, så... Den er klink. Nei. Den er ikke klink. Den er klink. Jeg spretter rett opp, tar på meg skoene, pusser tennene, og så går det. Jeg gjør ingenting. Jeg gjør ingenting. Den er klink. Jeg ser deg jo hver morgen. Ja, jeg er ikke så veldig pratsom om morgenen. Nei. Det tar litt tid å komme i gang, men jeg er ikke sinne. Det er jeg ikke. Ja, den er klink. Ok. Hvorfor går snart den? Du har jo dame. Ja, det er sant. Men... Ja, jeg hadde en jævla drage for... Oi! Hadde en drage for 6 år siden, så har jeg holdt meg til det, rett og slett. Du har sluttet med det. Altså, jeg har sluttet. Ja. Så jeg synes jo det er det, da. Ja. Det tror jeg kan skje med. Ja. Et par dater og sånt, som er litt dyre. Nei, de pleier å være ganske billige, de. Nei, jeg er ikke. Den gjør fint, faktisk. Jeg tror jeg flekker, ass. Ja, hvis jeg vil, av og til, så kan jeg fikse noen bra greier, men... Du har litt mer i verktøyskrin enn jeg har, tror jeg, ass. Nei, det tror jeg er jevnt, ass. Ja. Vi liker det. Det er ikke noen av oss som er... Linselus. Ja, vi er best som linselus. Ja. Ja. Ja, jeg føler ikke... Jeg har fått vist min stil godt nok, kjære. Jeg føler... Vi kan jo kanskje se hva vi har på oss nå. Jeg føler jeg må få betalt for at jeg i alle fall prøver. Ja, du har veldig bra stil. Prøve hardere enn du gjør. Ja. Men... Jeg tror ikke jeg har sett deg uten et godseplagg. Nei. Det er sant, det. Ja. Men jakka er veldig god, da, det skal jeg si. Ja, den er bra. Ja. Den er bra.